Så skal vi til MMA-utøveren Emil Weber Mek, som nettopp vant sin hittil største kamp. I dag kom han hjem til Norge med stor tro på innpass i det gjeveste selskapet. Denne mottagelsen er en slags kjempeverdig. Emil Weber Mek vender hjem til Norge etter å ha beseiret den omstridte brasilianeren Rosimar Palhares på 45 sekunder. Folk følger med, har følt med før også, men det er selvfølgelig, nå er det noe helt annet. Nå er det et nivå, eller ti, kanskje opp. Mek brøt sammen i garderoben etter kampen. Det var mye følelser som skulle ut. 6,5 år, kommet ned på 45 sekunder, med hardt arbeid og alt sammen. Og 27-åringen er ikke snau når han blir spurt hvor stor hans prestasjon er, sammenlignet med andre høydepunkter i norsk idrettshistorie. Jeg skal ikke si den høyeste, men det er i hvert fall en av de høyeste. I hvert fall i en verdenssport som MMA, der hvor det er utøvere fra hele verden. Nå er neste mål UFC, de mest prestisjetunge kampene innen MMA, og det kan skje allerede i september. Jeg har hatt en dialog med Joe Silva lenge, matchmakeren i UFC, og nå har jeg levert. Jeg fikk en mail fra han etter kampen, en gratulasjon, så skal vi snakke mer nå når jeg kommer hjem nå. Jeg blir UFC nå. Chapsy!